Jóhan det, og velkommen til disse løtene. En arbeidsløte sammen, og jeg skal begynne ved at begynne av bøn. Alle feir, jeg kom framfor disse løte, jeg skal legge henne framfor det. Jeg begynner for at de har vært sykningarøyk, at de har vært omkring til okka og trøst og oppbygging. Jeg tar deg for at du er stand til å si det å være, og en nøye ryker god, og en kærleksfuller feir, som ikke er alt det beste. Jeg tar deg for at du gjørs menneske, at du yngst til å frelse oss. Jeg tar deg for at jeg sa etter en det, at best vi trykker til, så er jeg adgangt hjem til deg. Jeg tar deg for at vi til førjene det kunne kallast og et land utan smitte. Det er en stedfesting av at du sier at du er stand til å si det å være. Og jeg ønsker å be for dem som sier det løye av i det, og kanskje er så mye årsøk kjenner seg ensamhet og har bruk for at jeg kommer til folk etter. Jeg ber for dem at jeg må ikke med seg møte, og jeg ber også at jeg må kjenne seg styrst av tøyne år. Jeg ikke ber for dem som styrer landet at de må få visdom av styre og at de kan rette reagere. Takk så for alt og sikna så hos løtene til dere. I Jesu navn. Amen. Ja, det er sin løy å sitte og hitje inn i en skjerm og skulle ha et år på hendamaten. Men jeg får røyne at jeg kommer via en bådskap i det, og jeg vønner at jeg får godt at du som årgått ser å si Jakob. Det som jeg har hukset var syndrom i søgnasene til året i evangeliet. Året i evangeliet, og vi som har gynnt i samkomna i en større part av akkurat livet, har mengan hørt hos der eldre, har sagt, tåsa evangeliet, gløym ikke evangeliet, halte til evangeliet, og ångte så kanskje at det vil være synder trøttende å hørste på, og det kan også virke og synder møssant, synder ønspåret at alt og at høyre heter sama, det vil hørste så ofte. Men som eldre til av synder, kommer synder til oss, så då är bara bättre sucha. Hvordan med til viktig det at jeg vil halde oss til årgods, jeg vil halde oss til tjattene, det som aller viktigast i vårt liv, vårt andelig liv, nemlig søvann om Jesus og bådskapen om Jesus. Tøyen som vi lever i det øyelig mest av vitan, og øyelig mest av meningen, og det er mest av hva underhalta, og av fremmandon læron, og av fremmandon grunngjøving for hvor alt som det Tog jeg alltid at det øyelig viktig at vi som tryggvante halda fast vi det som vi frelst fra og til, og vi halda fast vi bådskapen om Jesus. Og da jeg har hukset om etter året som etter evangeliet, så kan jeg bare si at jeg er blitt så vær over vi hvordan høyt Jesus, eller hvordan høyt God til å elske meg. Og faktisk er evangeliet det øyneste som kan tiltale og gi som myrska og enda heime. At mennesker som fattelig har bare bruk for at høyre evangeliet. Ikke akkurat meninger, men evangeliet. Evangeliet merker stort og grøyt Gau tøyende.
Men det gav tøyende mest evangeliet. Evangeliet om Jesus, det essenseren, det omdreiningspunktet, og det tjattnan i livet til en tryggvant. Vi som har sett alle det Herre Jesus, vi kommer til trygg, tror vi hørte det gode tøyende. Da vi tidser årene om evangeliet, ikke sin nærre, så kunne somme ganske si at jeg kjennest vid tøytningen, jeg vet at det er mersker, og hver det er nevnt, og jeg vet at evangeliene til øyta Matteus, Markus, Lukas, Johannes, og jeg vet at det er øyelig ofte nevnt, og jeg har folk tala, men Paulus sjálfur, han brukte det året negv. Da han skriver til personer, einstaklingar, eller skriver til samkomnar, så halser han alltid samkomnen, og han anleide om at jeg kunne gjøre evangeliet. Og han jeg prøver å hitte gjøkken Nødja testamentet, hvordan ofte det var nevnt. Jeg mistet tale, jeg fikk ikke ordentlig helt i kila, hvordan ofte det var nevnt, men det var rettelig ofte nevnt, evangeliet. Og som oftast så sier Paulus at jeg kunne gjøre det evangeliet. Men Paulus sier øysten til at vi skulle tjene evangeliet, og vi skulle ikke skamme oss i evangeliet, og vi skulle løye med evangeliet. Men mest tar seg han om at jeg kunne gjøre. Og hva kan man så spørre? Hva snakker han om at jeg kunne gjøre? Det tog jeg at vi skulle kunne gjøre en gøy tøyende. Da vi tar kunne gjøre, eller da vi fyller av milen, så det som oftast ringtøyende. Det her skaper iveskrifter. Men gøy tøyende, det skaper sjaldan iveskrifter. Men for oss som mennesker, så ønsker vi å høre gøy tøyende. Og det just det som evangeliet Evangeliet merker gøy tøyende. Så spørs vi omkring hva det merker, så kunne det kjøtt svær være at Gud elsker det. Han en gøy atlan for din liv, at vi syndere, for at vi kunne hente hjem, og tog må vi vente vi, og her vi fylltja de meirreglene, og de loven, og de boven som stand i Bibelen, og det som Gud lærer oss. Vi tar også i hørst at evangeliet at du trorst, at du er en syndere, at du venter vid til Jesus og blir frelster, du blir han kommet inn til et liv, og tar så liv kommet til en enda, så har du kommet til himmelen, og det evangeliet. Hetta ikke skøyft. Alt at her satt, at vi må ta med Jesus og alt det der. Men Paulus, det han tåsar om evangeliet, om okker herre frelsere, så hever han en arvus vinkel at grøye fra det. Paulus sier, han sier, jeg gjør noe til det, så sier han, synder arvuse, han sier, mot evangeliet. Og hvis vi hittar etter hvordan han skilder hva evangeliet hans rekna, så alltid vi skulle respektera det at Paulus han var en som møtte Jesus, og han visste hva han tog seg om. 1. Korinthbrev 15:8. Her sier Paulus at jeg setter framfor tikkum brøver evangeliet som kunngjør tikkum som ditt øysen tåg vi, som ditt øysen standa ui. Som ditt øysen være frelste vi, så satt som ditt halda fast vi årene, og jeg kunngjør tikkum til ui. Annars tro ditt ønskjes. Men hør så nå hva Paulus sier, og han legger dette. Han legger dette som til fyrsta.
Tog lærte tikkon som det fyrsta, sier han. Og i eneste omsetningen stender first importance. Og det merker som har mest tøtning. Og det tjattnan i evangelium. Det er mest tøtning for Paulus. Så sier han, som i øysni hei tidje, vi, at Kristus døye for synder okkar etter skriften. At han var gjerraver, at han røys opp 3 dagen etter skriften. Og at han var satt der av Kefase, og så gjerne av 12, så gjerne han satt der av mer enn 500 brødene sen, at tøymon livet flest atter enn. Nekrir sånne er. Så gjerne han satt der av Jakobe, så gjerne av øtlen apostelen, og sørst av øtlen var han satt der av Mervi, og fullborna foster kattla. Hette er evangeliet sambarst, det som Paulus sier. Paulus, han grøyer fra 5 meginregler ut fra hva han sier evangeliet. Evangeliet er nummer 1, at Jesus Kristus døy. Nummer 2, sambar skriften. Nummer 3, at han var gjerraver. Det 4, at han røys opp 3 dagen. Så sier han etter sambar skriften. Og det 5, at han var sattor. Og for Paulus hei hetta størsta tøtning for ham. At kun gjøre hese gode tøyene. At Jesus var deier, griven, risen opp, sattor og sender av god. Han legger dette at Jesus var risen opp som Herre, tøy han nevner faktisk ødel som jeg må se han først. 18 opprørsene. Du kvært deg Jesus er 8 opprørsene. Hvis vi ikke lyser langer fram, eller i løyven til Paulus, vi endan av løyven til Paulus, så skriver han til Timotheus, og legger vel merke til hva han sier, og til brevene. Anna Timotheus er brev 2:8, så sier han, minst Jesus Kristus, som er risen opp fra en av deg, av 8 Davids, etter evangeliet møynum. Her kom det etter evangeliet møynum. Han kallar det mot evangelium. Han har skilt evangeliet. Og det eneste tøyingene stender my gospel. Paulus pointerar her at vi skulle minnast Jesus. Minst Jesus, sier han. Vi minnast til at han er Messias, deier og er opprisen. Da han blir og minnast, så er det en årsøk. Vi skulle ikke gløyma evangeliet. Og hvor gau tøyendom vi tar finnje som tryggvandig å bære. Eisne legger Paulus dette at Jesus, han var sendt. At han var av 8 Davids. Hvor tøy at hetta var Messias. For profetiene skulle genge ut som profeterer var omkjøknen. Alt gamla testamentet. At hetta var Messias. Evangeliene, det sier okkur fra hvor Jesus er, hvor han var, at han var føtter, han døye, og han var gjerraver, og at han røys opp atter. Evangeliene er først og fremst en fragrøying om Messias, en lysing hvor han var og hvor han er, ikke så nekv, en teologisk fragrøying som vi kjenner i brøven Paulus er, om rattusgjering, heilagjering og dårdagjering. Jesus, han er omtaler som Herre, som konker, han er lampe, som drivbevær, han er midpunktet i Øtland Nødja Testament. Han er Messias, hette er hva evangeliene snikker seg mest om. At lysa hvor Jesus er. Paulus og Peter tar søtte fra sånn og søve. Hevast har ikke vært
lærersveinar Bayer. Peter var en lærersveinar som fylltes vid Jesus. Men Bayer har just sånn og søv å fortelle. Og her som Paulus og Peter fjorde og kunngjørte evangeliet om Herre Jesus, her blir folk frusk, de blir fri, og de blir frelst. De hørte så gode togene som Paulus og Peter kunngjørte. Det som vi tryggvann har bruk for å høre atter og atter, søvan om Jesus. Søvan at han frelser og løser det som bundet. Dette skaper en æra mynd. Det skaper en æra mynd at det vevn for mer som menneske, så jeg finner en glede på, og jeg finner en god togende. Og ikke til at jeg skal leve opp til noe, eller halta noe på, fire var god til. Jeg finner en fantastisk god togende, som er i evangeliet. Akkurat oppgave som tryggvande å fortelle øren om Jesus. Hvor han hva han har gjort, hvordan han røys opp, hva han har gjort for til personlige. Dette evangeliet om han, god togende. Først så har vi et linte til å vente alt og høtte. Og her vi tar seg ut fra hvordan vi suttja kristendommen være rattan vi lov. Reglon, religion, traldom. Men evangeliet ikke hvordan vi suttja kristendommen, men om hvor Jesus er. Eina setta er at opptak okkom av vittnum. Det er tilfart mulig å vittna, tåsa så om hvor Jesus er, hva han gjør for det. Tåsa om at han ble føtter, at han døye, at han røys opp for det. Da vi godtak etta, at han er Messias, og ut fra tog grundalen ber bøyen ut i okkar samfunnet, okkar samtøy, så gjør vi alle evangelister, og det er kraft ut som vi ber. Evangeliet er ikke en oppskrift på hvordan vi skal leve, eller en billett til himmels. Inneholdet i evangelien er billetten. Og evangeliet er det gode tøyende om at frelsen er kommet. Og det er en fragrøying om frelsen er sjølva. God gjørdes mennesker, vi har dødja for okkar synder, etter det tøyende, det gode tøyende. Men ta vidt av okkar hatt for å grøye fra argumentum, prekvun og grundgjøvingun, i enda leisen diskusjonen, så hever kraften, eller så fer kraften ur evangelien. Vi har til helter som tryggvande at haft alit, fullkomlig alit av årgods, og lette søvna om Jesus tale for seg. Paulus sier i Rombraun 8:16, «Tog er skammest ikke i evangeliet, til er kraftgods, til kraftgods kvarjan tog som tror.» Og i 4 Korinthbrev 8:16 sier Paulus atter at Kristus sendte meg jo ikke å døypa, men å kunngjøre evangeliet. Ikke vi vysom åren, for jeg krosser Kristus her, skulle ikke missa kraftsøyna. Evangeliet om okkar Herre og frelsare er det som heimer langest etter at høyra. Og han langest etter å høyra at det er vevn for kvantan som tror. Heimer langest etter gauan tøyendom. Gauan tøyendom. Det som evangeliet er. Da jeg kom trygg, da gjørs det være vi at jeg er bruk for Jesus. Og gjørs det være vi at han var deier for meg. Som tøyende færen, så gjør det mer være vi kvett i verlega han har gjørst. Og jeg finner en djupan karlega og et avsigende takksamme for evangeliet, for det gode tøyende som er kommet til okko. Og en sanger sier, «Ta mot troere jeg sa,
Han som døg i krosset av, öll mun synda skuld svant av samme stund. En annan sanger sier, søvuna sier mer om Jesus, året at hjertet mer før. Søvan om Jesus, det gode tøyentene som evangeliet merker, det øyneste okkon avlagt at vittne om. Vi øysene begynner om at minnast. Jesus sjálfur ber okkur minnast. Han ber okkur minnast vi breie og vøyne deg hansara. Tøy og jeg vil øysene halda fast vi minnene og hva evangelier, nemlig at det gode tøyentene. Paulus ber okkur minnast evangeliet. Om nu en øyne for vi spurt, en som ikke giver seg fullt fær om hva evangeliet i hverdagen utfor året gods, så vil det svære helst være at det en syndare av ved fortapelse, du måste vente vi og så framveis. Hetta uimynden som så mange hava av evangeliet nå. Her det atre møte merker gau tøynt om Jesus frelsar okkara. Frelsan kommet i heimen. Og en kjente sanger som kanskje det yngre kjente, eller kjente bedre, Kurt Cobain, han enda ved å taka sitt egna liv, vekna til at han røynt allar løyer. Han prøva alt, men allar løyene tyktes vennløyser. Gleden var bare ikke å finne, og han løyde etter etna, han fann ikke etna. Han gav sine søgnast utgave ut, og her sier han, Jóhan Sanje, at han yngste å dødja, til gleden var ikke å finne. En annan sanger hvis vi færer til de eldre, som kjenner han ganske til Hank Williams. En kjente country-sanger, han skriver i sangen I saw the light. Men at han ser et turbulent liv, og leidan etter frie, sier han, da han nått bottnen av løvnen. Da han ikke var etter, da sier han, there is no light, det ikke ljus. Og det så tragisk at søtja hvordan mange mennesker leita etter sværen og de leita etter de gode tøyene og de litt bant framme for oss at teke og bare at gode Jesus som frelsere. Det synes som om at mennesker leita etter til rette sværen og alle stedene. Det færa til hentan og handan laknan for å gjøre seg fruskan, men det får ikke gå på. Det får bare ring på. Så i sin heime hever du ikke svær. Det just her at evangeliet trakker inn og gjør det vel. En møvelega at gjørast åkt vi god. Gå på. Da talar om synd, så sykker vi ofta at det enda som vi mennesker gjør motvis kvarnøren, at vi synder med det gode. Evangeliet her er at vi boar okkon at Jesus kom til seg hjørne at frelsa og gjør det møvligt at bli frelst til jøkken han. Synden og Guds eion at vi skilt fra honom. Vi skilt først og fremst fra honom. Og tørva at læra evangeliet å kjenne. Som løyer okkon til krossen. Her vid vi undran og karlega vent okkon til Jesus, tog vi da hårste seg gode tøyntene, at vi kunne gjøst åkt vi god. Det gode tøyntene at du kanst ikke bytja brunna inn til god, vid din egne gjerom. Det gode tøynt. Det bæra møvlet jøkken Jesus. Hetta evangeliet. Hetta gode tøynt. Vi fortapt i okken sjálvun, god teker stige, gjer seg til menneska, at vinna okken frelsna. Det gode tøynt.
Evangelium Jesus setter alla sjálvhugsan, sjálvgøsku, sjálvlærdom og sjálvsfætan til viks. Da jeg hugsa liv Jesus her som evangelium lysan, så kom han i nekva støver, vi skriftlar menneske, religiøs menneske, menneske som helst seg kjenna veien, og som hadde lovna, og hilde lovna, og hadde sånne svær om hva var rett og Guds egen. Han møtte for eksempel til ryka mannen, som helt i ødelbøyene. Han møtte fariseeren og skriftlare som så størst, som så sera størst i at halda lovna oss framvis. Men hver affær, da Jesus kom i seg støvnar, så tog seg han bøynt inn i situasjonen. Han våpna i det hoksan som stolt menneske kommer vi. Menneske kan gjøre så stolt, og så sjølvrei, at det gjerst sin egne frelsar. Vi har brukt lov og regler til å vinne sina frelse og godkjenning fra Gode. Da hette henter, så gjørs mennesker ikke først for å sitte andre mennesker som Jesus ser det. Jesus viser fer etter fer at han veveren sannløsende løyve. Ungen kommer til ferien utan jøkken han. Religion og loven framløyer fariseiske hoksan og jøkken. Her djeven nægget god, så andre folk kunne suttja hos fantastiske personer vi kommer til. Her at møter sanne kristendommer, at Gud har givet meg alt av Jesus, og vi har bodja meg vid krossen, og godtak evangeliet, og her letja alt mitt liv, og mine byrar, så fær jeg alt i hånden, og her vi har jeg fakna den gode tøyene. Ja, dette det som jeg har hugsa om, evangeliet, godtøyende, som lærer og stedfester sannleggen om at Gud gjørs menneske og til frelse. Dette godtøyende, og det sanne evangeliet som okken avlagt av vittne og lærer andre. Men Herren sikna til, og vi tjata her. Amen. Du vær
Ikke færre enn 3 lukkninser vi har sagt av Jesus i 15. kapitlet i Lukas evangelium. Alt har nøglanda samme inn i alt, at det som mist var funnet. Neyst til endans i samme, til å kalla inn til glede og fagna, tog til å borste var funnet. Det var toppare og syndare og helt sin nære Jesus fyrir at høyre han. Det den karmeren og er rundt om atlen for hesa myndatale Jesus er. Tottlar hadde ringt åra seg, mittlum manna tog det var tjenestemenn tjadde romerska rujtjennom, og hei herset mygester og alt Guds folk i Israel. Syndare gav ikkje noen av større mån gode gater, at det torspert vi er livet liv, og atunåalia er mett av være verdigt innanfor jødadømen. Så teg lust av etter Jesus stod ikkje vel i egen torra som var innanfor jødadømen. Det kom oss en tøyla til kjöntar medan tar atunåalia balkane rotten, og så farserar og skriftlarder og i verlagane våru, som vi leser om i Lukas kapitel 15 og ørende 2. Men bæg farserar og hinne skriftlærte knarra og søtte, hesen teker imot syndaren og eter vi tøymon. Etter utsøgn perra at døme hadde tar rett, til Jesus var slåbråtande, til han var over og i øtlån menneskjon. Han levde for til neistøtte, ikke for at petjas menneskjon, samme hvordan støva torra vær. Han elskar til ødel, til god skapte menneskene, og i bøylade trøyne skapte han ena som mann og kvinne. Vi til ødel skapt av sjålven skaparen. Jesus er alla tilvære menneskene ut fra sjånaren til fægertrøyns. Da Jesus var føtter her av folken, var han lyker okkon, til utan synd. Han kommer nye for å vinne okkon atter. Han var midtlengangen over okkara, og måtte teka alla hømsinn synd av seg, og åpna i fægerhuset for å kunne bjerge okkon undan fortapelse. Og vi får synda fyrir djeving i at tryggva fulltjørta verskansara av Golgata krossen. At Jesus er særlig for okkon er jo størsta under okkara. At Jesus er som han er vegna god, så Jesus er middelmæver mittel okkon og god. Mittel skapningen og skaparan, og han samøyner okkon vi god. Og Jesus møtte vid øynen frelsara som åpna dittnar inn i fægerhuset. For han er sjølve veveren, sannløgjen og løyven. Ånden til fægeren utan vi honom. Jesus er æven løgjen, vegna okkon, så han som tror er gengjen er fra deg til løyv, ur myskrenon og inn i jause, ur fangslenon og ut i fralse. Vi leser om hyran i fyrsta lukkningsen. Hei 100 seier og misser øyna tøymon, og som vil fra henne 95 er løyde etter til minsta, eller til mista, inntil han pinner han. Da så er funnet han, legger han seien av herrene av seg, og da han kommer hjem, kallar han saman viner og grannartrynar, og sier vi tøyr, gledes vi mer, jeg har funnet seimon som jeg har mist. Vi kunne sige at dette er en søtskjens søva, som da menn kan være sagt, at enden er gauer er alt godt. Men vekerløyten er øysene nekka som fyrir nekt gypre nyer ved tilvære menneskjans, og innu til atrunavalige lente. Ut av skriftlærde og farserner, søtte at tottlarner og syndarner er en flokker av falske som ønsken dår i roi. Ut av lusta og gjere etter åren Jesus er. Men sannelig lusta øysene farserer og skriftlærder etter åren Jesus er, og halda seg vera rattvisar, og knarra handan timpermannen ur Nazaret som eter saman vi syndaren. Men Jesus teker saman og sier, såla skal være i himle ein syndara og vente vi, mer enn 95 rattvis som ikkje tar omvending. Da nasta frasøkning sier søvna konuna og 28 drakmor og misti øyna borster. Hon tendra i ljós, saupa i huset, og gjer seg stauran øvmøk inntil hon finner drakmona ved borster vær. Ta hon så her funnet hana,
kallar han saman vinkoner og grannakoner svinar og sier, gledes vi mer, jeg har funnet drakmona og jeg har mist. Jeg gledes iver at han og jeg mistur kommet av trojater, det som Jesus viser av hese neste myndatale frasøknene, gjennom skjere einfalten og troarligen sannleika etter bådskapet. Og i søgne einfalte oppbygging sipar frasøknen tilvær menneskjans som vi ikke kjent, sækløse og trygg. Jesus vil lære syndaren at det best øynevever at det til feil. Det vil løyta og løyta, tog at hver øynstaker hever evet vire. Tog det alltid fagnaver og støv glede, da det som mistvær vil funnet atter. Men øysene tar rattvise, som hilde at det tørva ikke omvending, finner verlagan og neka at hoksa om. Det hver øynstaker i atler fjeltene er så høgt vire at alt vil sett inn for bjerga tøymon, og i vilstere og finna deg etter. Frelsan alltid hin øynstaka, og år Jesus er grøy, så la sige tikkum, vere glede til onklom Guds øynsyndara og i vende vi. Vi hesum åren Jesus øynsyndara og i vende vi, færa vi til hina syste fratsøkna ein fægir og boar sine rassar. Heim og i fægirhusnum tjekk alt sina vanlige gongt, inntil tan dagen den yngre sonen gjør det av å færa ur fægirhusnum. Den bær fægirsun å djeva seg tan parsten av oknene som hon var alukna. Og fægin skiftet gøsse mellom boar sine svinar. Og ikke menga dier etter detta sauna hin yngre alt sutt saman og fåra sted til land lengt bostur. Og her spilte han bostur alla oknsvina og i ring og løyve. Og megna ikkje røtja sina mølløkar, men misti alt det og i en åtte. Og enda i djupasta vesaldømme og gjørdest et neiardyr, bæge likanlige og salalige. Men da han brukt alt opp, var hør hungersnei i samme landet, og han byrja å loja nei, og før og helse til øyne mannen og i hesum landet. Så han sendte han ut av marksvina at tita til svinum. Og han troa etter å fylla buksvin at drev honom og svinene ute, men ønsken gav honom nærka. Ta kom han og hoksa om løyve, heima til fægersvinen, og han gjør det av at han skulle fære heim, og medan han var lengt borster, sa fægen han, og tøkte hjertelige sint i honom. Og forrennet i møter honom, leip om halsen av honom, og kiste han. Men sonen sier, fæger, jeg har synda mot himle og fyret her, og jeg ikke verder at øyta sonen på inn. Men fæger sier ikke om dette, du synte hver lange fyrirkjøven, da han gikk seg sjølvan, at fære heim til fægersøyn. Fæger sier ikke om ta vittla løyve til sonen, ta øynast han gjør det, er be at hennene fære etter beste klævene, og lete han uthei, og gjeve hon ringa håndene og skekvara føttene. Så gjerne be han tænerne fære etter gøynga kalvene, og drepa han, til nå skulle vi eta og være glad, til sånne må en hver deier, og er livande atter. Han var mister, og er funnen, og det stender at jeg byrja nå å være glad. Det som alt gleder seg om, sånnen er kommet av trojater, han er kommet av løyve. Sånnen er høvesmæveren, og en mynd av fæge karlaganen, som og verur, og som kan brøyta i djupats fallna syndaren. Det mange mennesker færen ut i heimen, og så hesen vilste sonen, og finna ikkje heimater, men gjere enda av sunne løyve, og man hetta ver ein tan sirkelesta, heppna og kan henta fyrir et menneske. Oppi i Norge Sverige var en unge maver funnen som hei bant fyrir seg sjálfum. Han hei best ein papperslepa oppi i Asar. Her hei han skriva hese fave og 4 årene. Vølleiser, vinaleiser, arbeidsleiser, heimleiser. Også at det er så ringt kan man være ansamer og gløymter og i hesen heimen. Ikke kan være verre enn å være et menneske som føler seg fullkomlig at være slekt opp av fjall. Men lov er god,
at det øysten teg som hin vitste someren, som venter heimater til løyve, etter å ha spilt borster alle åkensvina og i ring og løyve. Men kan høyre man om mennesker som søkka så lengt nere døytje at de ankan utve kunne søkja. Men ta de røpte til god og hjelp, ta gjørte han utve, så at det var vevn for framman. Disse mennesker var sett i fralse i trygg av versk Jesus her, da de bokte knø og bygde Jesus kom inn og brøyta løy torra. Brøytingen så avmetade stor at han nesten ikke kan sies i åren. Det størst Guds under at mennesker kom på tro trunne trobløyken. Løst fra øtlen og til å være bunden av. Den eneste som kan sette deg i fralse Jesus Kristus. Og i brevet Paulus til samkommet i Galilea skriver han i 5. kapitlet og ørende i 8 således. Til fralse hever Kristus gjørst okken frujar, standet til faster og lete til ikke letja under traldams åg. Vidner, hver du stater? Du framvis stater i landet lengt borte fra gode. Så vil jeg be at om å røysast og fære til Herren og bodja til knø ved krossens feld og tryggva hans fulltjøtta verk av Golgata krosset. Det øyne han som kan brøyta løytut. John Newton et navn og velkjent i Bretlandet og ærestande vi. Mamma hans bærfyren fra det at han var føtter, og bare 13 gammal før han til kjøss vid pappasyn, som var skipare. Det var kjøtt en unge Newton rundt i skipen og kom ombord til en orlasmanne og brått tvøtte han alle religion og kristendom for bor, orsakte av godleisar averskan fra skipsmannene. Og det var ikke langt til han var oppgitt av den ringaste ombord. Han romte i øyne fra orlagsmannen, og i øyne tog var vi en afrikansk træla skipet. Det var i øtnavekre, lengt ut i havnen, og alle menn ombord vi nei og de klarer å holde skipen lens i pumpen. Da det så var startet deian i anledde, var Newton slien i samvitsna så et godleisa liv, og han røpte hardt til god og nage. Dette var første bønnen som var kommet av munnen hans i mange år, og skipet vann at enda i havn. Newton glömte omkant i hese henting, men var vakte vid loi til å sutja så det var tapt i støvet. Og han fikk ikke fri i samvitsna, men han gav seg helt iver til Herre Jesus Kristus. Tro i han og fikk fri i Jesu blod. John Newton var skipare i øyne tøy etter dette, men god heian atlan til hans herre, så det var skjett at han leist opp i land. Han får å bære øre mennesker evangeliet om Jesus, til god hei bjerga honom. Han levde til han var 42 år gammal og virka for Herren og i 1,5 år. Han et livande prek om at her bønner mamma hans omgitt han vi, en hånd døye var hørter. Kjentaste sangen som han skriver i, og nai ruik og dyra bær vi frelste med et ræk. Ta vilster og blinde vær, god myskre borste ræk. Vi skal enda en ørende ur Johannes evangelium kapittel 8 og ørende 36. Fær du sonren gjørstikken frujar, vera tid av sonnen frujar. Amen. Vi skal bia. Høyla fjei vi kommer fram for avkjentøyna og takka deg for deg som har lytta. Takka for at du elskar alle mennesker og vil ikke nekka skal fortapast. Du sendte til sånden for å kjeipa til leis som var under andre loverne. Vi tar til å være mister og funnet natter. Og takk for at vi var som vilste seier, vende okken på som vi, men herren la fatla til skiltene og i la oppen øtlen. Du var så ytla vifæren og bærta stidler. Du lette ikke opp munnen som lamp og være løgt av sted, være dripe. En jøver er sin gøy båtskaper. Er så gøy tøyntene og frelse for kvantan som tror at det fullgjørt av versk av Golgata krosset. Jeg løg ikke her framfor til som sjuk, at du måtte være så tøymon, hjelp, valsikna, og verva til deg og alt fall tøyt vuja heimen. Valsikna og verva et land og fall fokkara. Og sikna tar som styra i hesum landet, lagt en landsbyr og lagmann. Og i tøyne døyra bare navnet. Amen.